La oss se på prinsipp nummer 6. Du må tenke positivt og se muligheter. Altså går vi på trynet, og det har jeg sagt, that's life. Det er faktisk ikke snakk om å gå på trynet, det gjør vi alle, i større eller mindre grad, og så videre. Det handler om hvor fort vi reiser oss igjen. Og skal vi komme oss på beina, så ligger energien i det positive. Så lenge vi tenker negativt, blir liggende der. Her har jeg tegnet hver og en av dere. Og hver og en av dere har ca. 20% forbedringsutviklingspotensial. Litt forskjellig fra person til person. Men dere er 80% gode! Og hvor skal vi ha fokus? På de 80% selvfølgelig, for der ligger energien. Dette er grunnprinsippet i positiv psykologi. Det er derfor, det som gjennomsyrer solstråleboken, at vi må ha fokus på disse 80%, for da orker vi også å jobbe med de 20% selvfølgelig. For hvis vi fokuserer på de 20%, ja, jeg har mye å jobbe med. Ja, jeg prøvde i går, men jeg ble så sliten av å tenke på alt jeg skulle jobbe med, så jeg har utsatt det til i dag. Jeg blir enda mindre krefter i dag, så jeg tror det blir over helgen. Klart det, vi orker jo aldri, vi tappes jo for energi. Vi må tenke positivt. Klart skal vi utvikle oss, så må vi med jevne mellomrom kjenne litt på angsten, og noe er usikker, og noe er Bambi på isen, og så videre. Vi kan ikke utvikle oss uten å ha litt av frykten. Vi blir litt svett på ryggen når vi gjør ting ikke vi har gjort før. Men det er faktisk ikke farlig å bli svett på ryggen. Vi må ikke lage disse svære, dramatisere tingene, så videre. Det er små bagateller ofte. Altså, vi må ha proporsjoner i orden. Og samtidig så må vi tåle å kjede oss også. Så må vi finne en balanse, der vi kjenner litt på frykten, litt på usikkerhet, men nå er utvikling. Eller som den danske presten Søren Kierkegaard sa, den som våger, risikerer å miste fotfeste for en stund. Den som ikke våger, risikerer å miste seg selv. Det betyr at vi må tenke positivt. Altså, det starter med våre tanker. Hvem er det som bestemmer hvordan dere tenker? Ja, det er oss selv, hvis vi er bevisst. Og hvis ikke vi er bevisst, hva er vi da? Bevisstløs. Det er jo ikke noe mellomting. Sånn, enten er vi bevisst, eller så er vi bevisstløs. Sånn? Og da må vi bestemme selv. I dag så foregår tenkningen vår i form av selvsnakk. Altså et gjennomsnittsmenneske snakker med seg selv 8-12 timer i døgnet. Sånn? Og vet dere hvor mange tanker vi tenker? Cirka 60 000 tanker i døgnet. Det gjør vi. 60 000 tanker. Der er det de som hevder at det er det kvinner som gjør. De tenker 60 000 forskjellige tanker. Menn tenker en tanke 60 000 ganger. Jeg skal ikke åpne for den diskusjonen. Men vi har 60 000 tanker til disposisjon. Vi har også klart å skille mellom en positiv og negativ tanke. Og vet dere hva vi har funnet ut? Hos gjennomsnittsmennesker ca. 85% av de 60 000 tankene, det er bekymringer. Og det er klart at det gjør noe med oss. Hvis i tillegg det skal ha litt omstilling og endring på jobben, eller det skjer noe i privatlivet sånn og sånn, så blir vi helt satt ut. Altså, hvem var det som bestemte hvordan vi tenkte? Det gjorde vi selv. Vær oppmerksom på dine tanker, for de ble til ord. Vær oppmerksom på dine ord, for de ble til handlinger. Vær oppmerksom på dine handlinger, for de ble til vaner. Vær oppmerksom på dine vaner, for de ble din karakter. Vær oppmerksom på din karakter, for den blir din skjebne. Hvor startet det? Med tankene våre, selvfølgelig. Vi er hva vi gjør gjentatte ganger, sa Aristoteles.